er tullet etter kvinnfolk. RBK og rock'n'roll. Jeg kjører best i raske biler, og jeg står aldri opp før tolv. Jeg hadde en jobb, men jeg fikk sparken. De sa jeg misset da det gjaldt. Men jeg har en kompis, samme stjerne. Han gir meg frikort overalt. Wow, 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 på trynet i Trondheim. Wow, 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 typisk meg. Wow, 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 på trynet i Trondheim. Wow, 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 typisk trønder, typisk meg. Hey! Vi skulle på ferie ned til Spania, på sydentur for første gang. Og jeg hadde spart i mange måneder, skulle oppleve piker, vin og sang. Men jeg tok en kivstang ut på Værnes. Det vet jeg blekka, da det gjaldt. Men jeg har en kompis, samme stjerne. Han gir meg frikort overalt. Oh,